Når vi konstruerer vinkler, så er det å finne den beste kombinasjonen av forskjellige halveringer av vinklene 90 og 60 grader. Og en må ha prøvd seg frem litt kanskje, planlagt litt og analysert litt for å finne ut hva er det som er den beste måten å komme frem til målet på. Og når vi nå skal konstruere en vinkel på 37,5 grad, så er det forskjellige måter å gjøre det på. Og vi ser først på hvilke alternativ vi har. Og aller først la oss se, hvis vi har en vinkel på 90 grader, så kan vi komme frem til en vinkel på 45 grader og 22,5 ved å halvere 90 graders vinkelen. Veldig sjelden har vi halveringer ned til 11,25 grader. Litt oftere kan vi kanskje se den siste halveringen på 60 grader. Vi kan altså gå fra 60 til 30 til 50 til 7,5. Og hvis vi nå skal se på 37,5 grader, så ser vi at for å komme til 37,5 så kan vi for eksempel bruke 30 grader pluss 7,5 grad. Det gir oss 37,5. Vi kan også bruke 22,5 grad pluss 15 grader. Og 22,5 grad det er jo to halveringer av en 90 graders vinkel pluss to halveringer av en 60 graders vinkel. Mens 30 pluss 7,5, det blir jo først en halvering av en 60 graders vinkel, og også en dobbelthalvering av en 60 graders vinkel. Og når jeg nå viser dette her, så tenker jeg at jeg bruker den framgangsmåten, og viser hvordan jeg går frem ved den. Fargekodene som jeg bruker i konstruksjonen er grønn for endelige vinkelbein, blå for støttelinje, eller hjelpelinje, det som er underveis konstruksjon, og så har jeg en lilla farge, sånn ser den ut, på passeren. Og med konstruksjon på 37,5 så begynner jeg først med å trekke en linje som da blir det høyre vinkelbeinet. Og jeg markerer der som jeg vil at vinkelen skal konstrueres. Det blir der. Og da begynner jeg med å konstruere 60 grader, og deretter så halverer jeg 60 grader i to for å få 30. Og når vi konstruerer 60 grader, så velger du deg et vilkårlig avstand på passeren, og lager en bue. Pass på at du beholder den samme avstanden når du markerer 60 grader på den buen. Sånn. I og med at vi nå vet at vi skal halvere, så gjør jeg det med det samme ved å trekke videre med samme åpning og markere halveringen. Så trekker jeg opp støttelinje. Her oppe var det 60 grader. Og halveringen gir oss 30 grader. Da har jeg 30 grader pluss 30 grader. Og for å få 7,5 grad, ja, da må jeg halvere den først til 15, og deretter en gang til 7,5. Så da får vi 30 pluss 7,5.
Så først en halvering av den øverste vinkelen. Da har vi fått 30 pluss 15, altså 45 grader. Så halverer vi en gang til. Da bruker jeg den grønne fargen for å markere at vi har nådd den endelige vinkelen. Da skal vi mellom disse to grønne linjene ha fått en vinkel på 37,5 grad.